Min lesehelt, det var min første lærer Agnes. Hun åpnet bøkenes verden for meg. Og lesehelter viktig, rett og slett fordi det å få innblikk i bøkenes verden, det åpner en helt ny dimensjon i menneskers liv. Man kan fortape seg helt i fantastiske historier, drømme seg bort, eller lære masse. Så lesehelter, det viktige helter.